lit a jente. 2. Liliana kommer fra Italia. Hun bor i Roma. Liliana 22 år gammel. Hun reiser med fly fra Roma til Trondheim. Snorre norsk. Han reiser også med fly fra Roma. Snorre, hvor kommer du fra? Liliana, jeg kommer fra Italia. Du norsk? Snorre, ja, jeg kommer fra Trondheim. Hva gjør du i Norge? Liliana, jeg student. Jeg studerer på NTNU. Du? Snorre, jeg jobber på NTNU. Liliana, hva jobber du med? Snorre, jeg professor i antropologi. Hva studerer du? Liliana, jeg studerer kjemi. Snorre, du flink i norsk. Jeg snakker ikke italiensk, men jeg snakker litt spansk og litt tysk. Jeg snakker også engelsk. Snakker du engelsk? Liliana, ja, jeg snakker italiensk, engelsk og litt norsk. Igjen. 2. Liliana kommer fra Italia. Hun bor i Roma. Liliana 22 år gammel. Hun reiser med fly fra Roma til Trondheim. Snorre norsk. Han reiser også med fly fra Roma. Snorre, hvor kommer du fra? Liliana, jeg kommer fra Italia. Du norsk? Snorre, ja, jeg kommer fra Trondheim. Hva gjør du i Norge? Liliana, jeg student. Jeg studerer på NTNU. Du? Snorre, jeg jobber på NTNU. Liliana, hva jobber du med? Snorre, jeg professor i antropologi. Hva studerer du? Liliana, jeg studerer kjemi. Snorre, du flink i norsk. Jeg snakker ikke italiensk, men jeg snakker litt spansk og litt tysk. Jeg snakker også engelsk. Snakker du engelsk? Liliana, ja, jeg snakker italiensk, engelsk og litt norsk.